Emily Forever av Maria Navarro Skaranger. Den boka her, den handler om Emily, eller M, som hun også kalles I boka. Hun 19 år, hun gravid, og hun bor I en sliten blokk på Romsås og jobber på Kiwi. Faren til det her kommende barnet, Pablo, ikke spesielt interessert hverken I Emily eller det kommende barnet. Han holder på med noen småkriminelle, halvkriminelle gangstergreier. Og ikke viser ingen interesse egentlig for Emily og hennes og det som skal skje da med graviditeten og fødsel og det hele. Emily en del alene, og etterhvert så flytter mora inn I leiligheten sammen med henne for å hjelpe I denne tida. Og så mye mer enn det skal ikke jeg si om selve handlingen, fordi det måten denne fortellingen presenteres for oss, måten forfatteren gir oss denne historien om Emily, det det som så fantastisk flott med denne boka. Den på min liste topp tre bøker de siste 5 årene. Så det her en bok jeg har et stort hjerte for. Jeg elsker denne boka. Og jeg synes at alle bør lese denne boka. Den helt nydelig. Les den.